Ja, nå skal vi besøke en veldig fornøyd ABC-huskunde. Her bor Thea og Thomas, og de har bygd husmodellen Alexandra. Åh, skal vi gå og banke på oss og se om de er hjemme? Ja, bli min. Hallo. Hallo. Hei, hei. Velkommen. Vi har med en liten gave til deg. Så koselig, kom inn. Ja. Wow, så lyst og trivelig. Og fint. Og se det flotte kjøkkenet, Helene. Og dette har vi gledet oss lenge til å besøke Thea og se hvordan du har fått det. Du må si, det kjøkkenet her er jo bare helt fantastisk. Ja, det er favorittrommet i huset. Ja, det kan jeg forstå, altså. Så delikat og lekkert. Men du, nå, Thea, du har jo bodd her i noen måneder. Hva er det du trives best med? Jeg trives egentlig best med at det er stor plass, luftig, god planløsning og perfekt for en familie på fire. Ja, det kan jeg tenke meg. Jeg er litt misunnelig, for det er så lekkert. Utrolig stor og romslig terrasse. Betonggulv, og her er det plass til mange sittegrupper og gode grillkvelder. Jeg må vise dere andre etasje. Og den boden der, den redder hverdagen. Og her har vi to store soverom til hvert av barna. Og så har vi et stort fint bad her med badekar og dusj. Og på soverommet så har vi drømmegarderoben. Og her har vi et ekstra soverom som vi bruker som gjesterom. Og så har vi en stor stue. Og Thea, jeg elsker denne uteplassen. Det er helt fantastisk. Vi er veldig fornøyde med at vi har den balkongen der. Ja, det skjønner jeg. Åh. Ja, Thea. Tusen takk for at vi fikk lov til å komme, og for en flott omvisning vi fikk. Veldig hyggelig å ha dere på besøk. Åh, så herlig. Og følg med for å se hvor vi dukker opp neste gang.